Hei, hei, og velkommen tilbake skal dere være til denne lille kanalen. Vi lager nå en liten nattvideo. Så det er sent. De andre her sover, så jeg må ha lyst til det. Men i dag skal vi lage, eller smake på, noe som jeg har bestilt fra Heat of Norway. Det er en salt lakris karamell, som det heter så pent. Som selvfølgelig da har chili i seg. Hvilken chili er da ikke lett å vite. Som det da står på hjemmesiden deres. Da har jeg bestilt den her. Det er lakris, karamell og chili. Kan det bli bedre? Chilipulver er lagd fra alle chilisorter Heat of Norway produserer i løpet av året. Smaken av chili vil aldri være den samme. Så det kan hende at vi har jo to stykker. Så det kan hende at det er forskjellig styrke i hver av de. Og smak. Nå skal jeg bare spise den igjen, men ja. Vi satser på at dette skal bli bra, vi. Jeg har også en liten god sak. Som jeg må smake på. En saus. Roasted habanero saus, som det så pent står. Den satser vi på å bli god. Vi har da salt lakris karamellen. Den må vi få åpna. Jeg skjønner jo det at jeg burde åpne den her på forhånd. Kliste. Veldig, veldig kliste. Det har jeg hatt den her på pulten min en liten stund. Jeg burde kanskje hatt den i kjøleskapet. Ok. Nå skal jeg bare smake, så vi kaster den inn. God lakrissmak. Det blir bra for skjegget mitt. Veldig god karamellsmak. Lakriss. Veldig god lakriss. Nå kjenner man ikke så ekstremt mye chili. Man kjenner at det er litt chili der. Jeg vet det er stygt å prate med mat i munnen, men jeg gjør det for det. Veldig god karamellsmak, som sagt. Man merker at det er litt chili der. Det er ikke sånn alt for mye. Men nok til at du kjenner det godt. Veldig godt, sånn. Veldig godt. Godt å høre en til. Ja. Og nå var det dumt at det tok en bit til, men kan det jo. Vi ser på den. Sånn. Da tester vi roasted habanero sauce. Fra Heat of Norway. Da er vi da innover vi har mango, ser du sånn? Mango, eplejuice, habanero, lime,
gulrot, stangselleri, eplesidereddik, vårløk, hvitløk. Ja. Så den skal nok ha en ganske god, fin smak. Jeg regner med. Lukter frist. Ja, jeg vil se. Makrelt. Lukter veldig godt. Lukter veldig godt. Men det ble... Får jeg en hel kladd på nå, eller? Ja, det er greit, det. Prøver vi. Nå, god. Ok, der kommer trykken. Du kjente... Nå kommer den. Du kjente med en gang, så kjente du bare smaken. Den gode, fine smaken. Med mango, eple, og de tingene der. Når det roer seg, så kommer det sakte sikkert. Så kommer det rundt, litt rundt tunga di, går ned i halsen. Åh, fin altså. Unnskyld. Litt, bare en liten hikke der. Skjønner du åt panna? Den var fin, den var god. Så Hero of Norway, bra jobba. Jeg må ha en liten smak til. Veldig god. Så den kan jeg absolutt anbefale. Stikker de tida til Heat of Norway, bestill, roasted habanero sauce, og gjerne saltlekkisk karamella, veldig godt. Den sausen var god, altså. Veldig god ettersmak. Brenner jo ikke alt for mye, men du kjenner at det er ganske bra der. Habanero er jo sterkt nok for folk flest, spesielt også i mat. Så absolutt, veldig god smaksopplevelse. Ja. Absolutt. Så ja, du kan bare si lik, del, abonner. Nå er jeg rett rundt 100 abonnenter faktisk. Jeg tror jeg er på 99, vi skal sjekke akkurat nå. Sjekker vi. Jeg er på 99 abonnenter. Dere kan hjelpe meg oppover. Vær sånn, jeg vil gjerne komme over 100, altså. Mm. Jeg har et par videoer på gang. Jeg har vært litt treg i siste. Men jeg har fullt ut jobb. Så der er på siden når jeg har mulighet å ork. Så. Se videoen. Lik den. Abonner. Til neste gang. Takk for at du gjør. Ha det bra.